Det neste blir å få opp på veggen, og så må vi klare å få det nødvendig bent. Det her, du og Edvin, når han var ikke mer enn et par år, tror jeg. Og du er 2 år eldre, og så har begge kledd seg ut. Ja, du er jo 2 år og 8 måneder eldre. Det er den fine hatten din, som endelig ble for liten og for stor i mange år. Endelig? Hun var jo en skøyer. Hun var veldig glad i å tulle og fortelle vitser, finne en vri på ting. For å narre andre litt, og for å få andre til å flire, egentlig. Det var jo noe han gjorde mye til tida. Hva skal du? Er det svaret? God stemning. Du vet det, Idun, at farmor og farfar kommer i høstferien, første helga. Og da skal vi også fære å markere Edvin sin jubelsdag, for da ville han vært 8 år. Det som er rart er at den dagen Edvin døde, da, at jeg husker ikke hvordan været var. Jeg prøvde å huske det. Og jeg ser for meg at det hadde regnet ute, at asfalten er våt, men jeg aner ikke om det er sant. Egentlig så tror jeg at det var sol og varmt. Men hukommelsen min vil liksom ikke ta inn det. Det var varmt. Og så fikk jeg en telefon fra faren til Therese, som da var på hytta sammen med Edvin og Idun. Ved kveldsmaten oppe på hytta så hadde Edvin plutselig fått vondt i hodet. Og så hadde han borti slapp, og de hadde prøvd å legge han i senga. Men han hadde vært litt sånn sint og irritabel og ville ha dem vekk. Og så kastet han opp. Og skjønte at det var alvor, og at han hadde kollapset, og var veldig fjern. Og når han ringte, så var han på legekontoret på Vinstra, og ambulansehelikopteret sto der. Vi forsto at han var på vei til Rikshospitalet. Han tok med en bamse, som vi visste at han likt. Og så dro vi opp til sykehuset, og da kom han omtrent samtidig. Men vi fikk ikke se han, for han ble trillet rett inn til undersøkelse. Så ventes og ventet, og jeg synes hun ventet så lenge. Og det neste som skjer når hun har ventet lenge, er jo at det kommer 3 leger inn, og jeg husker bare hun ene som kommer med munnbind. Og hun ene sa at hun hadde dårlige nyheter, at Edvin kom ikke til å klare det. Fordi at blod trykket i hjernen var så stort at det var ikke blodsirkulasjon der, som de så. Og så sa at det ikke er forenlig med videre liv. Frem til da så hadde vi tenkt at han hadde fått en infeksjon eller diabetes eller hva det kunne være. Og så sa jeg at, men det kan jo ikke stemme. Dere må kunne gjøre noe, han har jubelsdag snart. Det føltes så absurd at han skulle dø før 7-årsdagen sin. Jeg tror hun satt en time mot en Edvin, og jeg måtte sitte der litt for å skjønne at hun var død. Hva var det som hadde skjedd i hjernen hans?
Hvorfor hadde han fått den blødningen? Jeg tror jeg sa høyt at han måtte prate om organdonasjon. Og mamma satt der, og hun var jo enig. Og Bård var jo enig. Nei, for meg så var det jo en selvfølge at vi skulle donere organene hans, fordi at jeg har tenkt gjennom de tingene på forhånd. Og Therese har jo sin egen historie. Pappa var kjempedårlig og hadde nyresvikt. Han hadde 5% nyrekapasitet på slutten, som er ingenting. Og så fikk han mamma sin nyre. Så det var en enorm gave, og liksom ikke bare ha han i livet, men at han var mer seg selv da. Han ble i mye bedre form. Så når Edvin død, så har du så den historien med oss. Vi trengte ikke å diskutere det der og da. Vi hadde tatt den samtalen før. Selv om vi aldri hadde tenkt at det kom til å gjelde oss egentlig. Jeg tenker at det er både rasjonelt og tankestyrt, men også følelsestyrt samtidig da. Det å donere organene til den som har dødd. Vi fikk beskjed om at det er 4 unger som har fått hjelp til å bli bedre. Og noen kanskje har ridd av livet da, på grunn av at de har fått organ fra Edvin. Og det er jo rart å tenke på at det er ikke noe jeg tenker på mye, men av og til så kjenner jeg jo på at hjertet hans fortsatt kanskje slår en plass i en eller annen unge som lever videre. Og iblant så tenker jeg på det med familien, at nå er det altså færre folk går rundt og er trist i dag, og at det har med Edvin sine organer å gjøre, fordi ungene, de ville kanskje ikke leve nå, hvis de ikke hadde fått de organene. Her er det store grupper. Ja. Ja. Og her skal det være jute. Her er festen. Hva synes du, Idun? Det blir passet økt opp. Det blir bra, vet du. Ja. Det blir fint. Ja. Og vi visste at vi har jo fortsatt hverandre, og vi har fortsatt en unge. Og det viktigste er jo å tenke på hvordan det livet fremover skal bli.